Hei, hei, hallo. De fleste tror at nissen kommer fra Nordpolen eller Drøbak. Det feil. Jeg kommer fra et mye, mye finere sted enn det. En vanlig nisse, han leverer pakker til hele verden. Denne nissen er litt lat, så han leverer bare i Skandinavia. Nissefar kan ikke bare sitte og spise grøt hele året, hele dagen. Så vi må ut og gjøre noen nissesteker iblant. I nissens slede er alle reinsdyra foran og gjør jobben. Men det er jammen et reinsdyr som står bak også. Og det er rart. Er det noen snille barn her inne? Åh! Det var ikke. Da var jeg en av pipa. Ja, jeg er ikke noe bra på å levere så fancy pakker. Men pakker blir levert. Og jobben, den blir alltid gjort. Det var lysen i ditt hus. Første julebukka drikker alt det vis på. Kaffe, gløgg, kakao, selv har vi ikke råd. Fyll koppen opp. Ja, fyll koppen opp. Den er jo helt tom. Fyll den opp. Vi drikker nok. Ja, fyll den opp. Koppen er jo tom. Klarer du å gjette hvem jeg er, så kommer du til å vinne et FIFA 21 og en eliteserieball. Kommenter under her. Ja, hvis man skal prøve å gjette litt her da, så bet jeg meg fast i et tydelig hint som var i nissens slede er alle reinsdyrene foran, som leder meg til å tenke at dette her er en forsvarsspiller. Og så sang han jo med masse kraft. Ikke veldig rent, la oss være ærlig. Det var ikke så rent. Så det gjør at jeg tenker, her har vi med en modig forsvarsspiller, som kanskje prøver litt hardere enn hva han egentlig er god for. Og det leder meg til at dette her er Morten Morrisbakk Skjønsberg. Nissen er veldig glad i grøt, men gløgg, det har jeg fått nok av.